eller først Hardanger, nei, jo det riktig? Geiranger var det. Det var det Siri tok feil for. Vi skal stå der! Kult, Mathias! Så etter å ha kjørt siden klokka ja, ni. Nei, nå begynte jeg å kjøre. Begynte å kjøre kvart på ni. Ja. Hæ? Nei, folkens. Etter å ha kjørt i... Vi har vært på tur i ni timer. Ja, tur i ni timer, så er vi endelig fremme. Jeg tenkte å ha en liten house tour. Og det mye snakking i bakgrunnen. Det om dere bare har forståelse for. Fordi nå vi hvor mange på tur? Alt for mange. Ok. Så fin pingvin fikk du den i går på bursdagen din. Sånn, da har vi spist frokost. Hva klokka? Klokken 9:30, og jeg skal pusse tenna, og skal skifte til turtøy. Og så skal vi ta Loen Skylift, og så skal vi gå opp til noe som heter Raks... Hva heter det? Raks... Må jeg sjekke over, vet du. Raksetra. Vi skal til Raksetra. Og det masse fine bilder der når du søker det opp på Google og på Insta og sånn. Så jeg skal ta med noen klær. Jeg kan kanskje ta bilder der. Så ja, det blir en ganske lang tur. Jeg tror det 2 timer frem og tilbake med gåinga. Så skal man jo sitte der, spise litt, ta noen bilder og sånne ting. Så, we're excited! Nei! Hva det der for noe full?
Altså, se på det her. Altså, jeg orker faktisk ikke snakke. Det der var faktisk noe av det tyngste jeg har vært med på. Oppriktig noe av det tyngste jeg har vært med på. Ikke sant? Nei. Det var helt sjukt, faktisk. Nå skal jeg late som at jeg er veldig glad i deg. Det er slutt. It's a date. It's a date. Great date. Great date. Hei, så klokken halv ett, og vi tok en rolig morgen i dag ettersom at det var ganske skittent i går. Og vi skal til byen og bare titte litt, se oss rundt, og jeg skal se dere med. I dag så har jeg på meg noe helt annet, ikke turte. Jeg har på meg denne gule genseren og en gul kjole. Og så glemte jeg at dekselet mitt gult også, så det ser jo helt fantastisk ut. Jeg trenger på dette kortet her, så jeg må liksom være nøye med hva jeg velger, fordi jeg glemte å putte inn et nytt kort i dag tidlig, selvfølgelig. Så, ja. Ok, da har vi vært innom litt drikker. Jeg var innom, hva heter denne her? Fiolen. Som var et tips jeg fikk fra en følger, og hun jobbet på butikken, så det var veldig, veldig koselig. Egentlig bare kjøpt masse sukkertøy og godteri. Så, ja. Du har kjøpt deg klær. Da sitter vi og spiser liten lunsj. Jeg har en kyllingsalat. Jeg skal ikke ødelegge den. Og en sesamsalat. Toast, Mathias. Da er vi back here. Melon skal lyfte, og vi tar egentlig bare og bader og fisker og sånne ting. Mathias fisker. Og to fisk. Really nice. Vannet ser ikke så blått ut her, men hvis du ser den veien, så ser du hvor blått det er. Really nice. Vi har stått da, og vi skal spise frokost i denne timen. Og hva skal vi i dag? I dag så skal vi på en sånn paddle-greie, paddleboard. Og superbrett. Superbrett, og vi skal sove oss. Ja. Ha det, bloggen! Det er så kjedelig, Karin. Det er så sykt innspurt. Pappa! Ja! Ta på å gjøre det. Sånn. Da er det torsdag. And it's a sunny day. Så vi skal til Lovatnet. Nei, men der var du. Og jeg gleder meg masse. Det kommer til å bli så fint her. Vi håper at det kanskje ikke er så... Selvfølgelig, det er mange mennesker som stopper innom Lovatnet. Men vi skal liksom... Vi skal være der en hel dag, for vi har med paddleboards og sånn, så det blir som en stranddag. Så ja, yeah. And this is the view. Vi har jo sola på oss nå, og det er dritvarmt, så jeg gleder meg. Det er vann her også, men det er liksom ikke noe sted å gå ut i vannet. Så, ja. Yeah.
redd. Tenk hvis du hadde sovet i telt her, så hadde du åpnet. Ja, hvorfor gjør folk det? Hvorfor utsettet de der? Se på det teltet der. Tenk hvis det er noen inne i teltet. Åja, herregud, det er en ku der, ja. Nei, kua, mumu! Altså, vi er for så vidt fremme, men jeg er skikkelig kald. Og det blåser, og det stod at det skulle komme sol, og det er litt, litt sol, litt grann sol. Så ja. Jeg fryser skikkelig. Ja, ja. Ok, hei, god morgen. Jeg filmet ikke frokost i dag, for jeg filmet den hver dag. Jo, planen i dag var egentlig å ta ut paddleboardsene og bade og sånt. Det var altså planen i går, men det ble ikke så fint vær som det var meldt. Og i dag var det meldt enda finere vær, og det er dårligere vær i dag. Så, yr en storm, you gotta step up your game. Nå har vi funnet ut noe annet vi kan gjøre. Og det er å gå en sånn rundtur ved en bre. Hva heter den? Birke... Birksdalsbreen. Vi søkte det opp, og så sjekket jeg altså om jeg hadde fått inn noen tips om det på Insta. Det hadde jeg faktisk fra dere. Så vi skal gå dit, og jeg vet ikke hva man burde ha på seg. Jeg har på meg tights, stor genser, sekk med jakke. Så gjør det. Da er vi fremme og skal begynne å gå. Er det jeg? Pass på, det er strøm i det hjernet. Det er strøm. Da er vi fremme ved breen. Den er altså der oppe. Så renner vannet ned. Her, så kommer det også vannet ned derfra. Really beautiful. Og nå skal vi spise litt, så vi har med kjeks og frukt, sånn, så blir det en matpause. Så det er lørdag, og det er siste dag, eller det er ikke siste dag, det er egentlig dagen vi drar. Siste dag var på en måte i går. Så vi har egentlig bare pakket ut, og sånn her er det i dag. Her er det akkurat sol, men dere ser liksom over fjellene der, så er det helt sinnssykt over skyen og mye regn. Så vi har egentlig bare pakket ut. Siste jeg har her er mobilen og laderen min, og disse to. Ellers så har vi ryddet ut alt. Nå bare går jeg over og ser at vi ikke har glemt noe. Da bærer turen videre til Ålesund, og vi skal besøke familie. Det er veldig regn da, og dårlig vær, så vi får se hva vi finner på. Men, ja. Mm.